Takk, president. En sentral og den viktigaste delen av fritt behandlingsval er jo at sykehus blir pålagt å kjøpe tjenester fra private gjennom anbud. Det er jo det som er krevende nå, når en over hele landet får tilbakemelding om at offentlige sykehus må kutte sitt tilbud neste år. I Bergen så får vi opplyst at Helse Bergen må kutte mellom 150 og 170 millioner. De skal redusere senger med mellom 50 til 60 stykk. På Sunnmøre får vi vite at Helse Møre og Romsdal må kutte 160 stillinger til neste år, for de har en budsjettutfordring på 219 millioner. Spørsmålet mitt er om statsråden fremdeles vil pålegge offentlige sykehus økt kjøp av private gjennom fritt behandlingsvalg, når offentlige sykehus er i den situasjonen som de er i nå. Statsråd Bent Høie. President, når det gjelder den økonomiske situasjonen i sykehusen, så er det sånn at gjennom de fem budsjettene som denne regjeringen har lagt fram, og de fire som har fått vedtatt, har vi i sum bevilget penger til en høyere vekst i pasientbehandlingen enn det den forrige regjeringen klarte gjennom 8 år. Altså 3 år kortere tid, høyere vekst i pasientbehandlingen. Og vi har lagt til rette for at det er et rekordhøyt investeringsnivå i sykehusene, og der investeres både i bygg og IKT. Sykehuskøene er kortere. Ventetiden er den korteste den noen gang har vært, siden den begynte å bli målt. Så er det jo sånn at ja, det er flere sykehus som har utfordringer med at de ikke har klart å holde budsjettene sine i løpet av 2017. Men jeg kan ikke skylde på fritt behandlingsvalg at de offentlige sykehusene ikke klarer å holde de budsjettene som de har fått.